Vi fortsetter med Hans Nielsen Haugen innledning. I formell henseende var Haugens skrifter meget ufullkomne. Han klager seg selv ofte over at hans kunnskaper i grammatikk og ortografi er utilstrekkelige. Det var heller ikke bedre å vente. Den skoleutdannelse allmuen fikk på den tid var i sammenligning med nutidens høyst mangelfull. Man får heller ikke inntrykk av at Hauge eide noen videre stilistisk evne. Hva han skriver er meget lett forståelig, men språket er knudret og ubehjelpelig, og man savner den klare, greie disposisjon på mange steder. Det er all sannsynlighet for at hans skriftlige arbeid er blitt til på samme måte som hans oppbyggelstalle, nemlig sprunget umiddelbart ut av hva hans sinn og tanker fra tid til tid var opptatt med. Uten den faste plan og uten noen større omarbeidelse etterpå. Han forteller selv at når han forberedte seg særdeles vel til sine taler og trodde han skulle yde noe riktige ståslagent, da gikk det dårlig for ham. Men når han gikk til oppbyggelsene i bønn og tro til Gud at han ved sin ånd ville gi ham i samme stund hva han skulle tale, da gikk det bra. Noe lignende var visst også tilfelle med hans bøker. Det som på tross av deres mangler i språklig henseende allikevel gjør dem så betagende, er det sterke umiddelbarhetens inntrykk de gir i forbindelse med de mange slående enkeltheter og den selvopplevelsens varme som fornemmes bak ordene. Det kan påvises en betydelig forskjell på de skrifter Hauge gav ut før og de han gav ut etter fengselsoppholdet 1804-1814. Det han skrev etter det lange ensomhetens tidsrom er klarere og bedre hva form og still angår. I fengslet leste han nok så meget, og det er rimelig at dette utviklet hans sans for stil og uttrykksmåte. Men man savner etter denne tid den djerve kampånd som så ofte før kom til orde. Hva annet kan man vel også vente av en syk og nedbrutt mann som har fått sin helse knekket gjennom 10 lange fengselår? Inderligheten derimot ble ikke borte hos Haugen. Jakob fikk bevare ham i sitt fortrolig samfunn, så hans siste hilsen ble en formaning om å følge Jesus. Det menige folk tok imot Hauges skrifter, men den største begjærlighet. Mange ble gjennom dem vakt til ettertanke og ledet til omvendelse, og fordi troende ble hans bøker kjær og oppbyggelig lesning. Deres stor utbredelse er det beste bevis for hvor de slår an blant folket. Dette er noe ganske enestående. De 33 større og mindre skrifter som kom ut men hans levde, ble trykt i tilsammen 76 opplag. Opplagenes størrelse var heller ikke små.
Mine skrifter, skriver han, ble opplagt fra 2 til 6 ganger, og hver gang trykt i fra 2000 til 5000 eksemplarer. Og av betraktningen over årets tekster ble det trykt 8500. Av ingen bok av over 1000 eksemplarer igjen, og av noen Moshe slett igjen, forteller han i 1816. Og da han i 1819 gav ut 5 opplag av utvalgt salme, meddeler han at der alt var solgt 10.000 av denne bok. Man er visselig ikke langt fra sannheten, om man antar at Hauges forskjellige skrifter, mens han levde, til sammen ble spredt i en 250.000 eksemplarer. Hvilken sum av kristelig kunnskap ble ikke herigjennom for vårt folk til del. I formulelsen med Hauges forfatterskap må nevnes hans ustrakte brevveksling, som også ble en stor betydning for vekkelsen. Hauges brev var skrevet snart til enkeltpersoner, og snart til større og mindre vennefolkflokker. I sine brev refser, formaner og rettleder han sine venner. En stor sjelesorgerisk gjerning fikk han derigjennom utføre. De haugianske vennebrev spilte for en stor del samme roll som oppbyggelsesbladene gjør nå til dags. Kun med den forskjell at brevvekslingen etter sakens natur fikk et mer personlig preg. Gjennom brevene meddelte man hverandre sine åndelige opplevelser, og herigjennom øvde man en utstrakt rådetukt og rådetrøst. Med Hauges brev som forbilde vokste da frem en rik litteratur av denne slags. Man innrettet seg med avskrifter av vennebrevene. I små brevbøkker som ble brukt til opplesning på samlingene eller gikk på lån hos stedets vennefolk. Da ble også trykt enkelt samlinger av brev. I det har foreliggende utvalg av Hauges skrifter er tatt med hva som menes å ha mest interesse for nutiden, og være best dekket til å karakterisere forfatterskap. Ok, vi hopper over litt da. Overalt i landet fikk Hauge venner og medarbeidere ved Kelsen kalte nådegavene frem. For uten de mange som var lys og salt på sitt hjemsted og i sin omgangskrets var det en rekke menn og enkelte kvinner også som fulgte Hauges eksempel og tok ut på kortere og lengre forsjonærferde, men reiste ulønnet etter som tid og anledning til seg. Det indre kall og iveren for Guds rike utbredelse drev videre ut. Hermed tok legmannsvirksomhet i vårt land sin begynnelse. Alle vet hvilken betydning den har hatt
for å vekke og bevare det kristelige livet hos folk. Av Hauges venner og medarbeidere skal her nevnes noen av de mest fremtredende. I Østfold fikk vekkelsen først makt, og flere herfra var blant de første legpredikanter. Hauges brødre Ole 1764-1836 og Mikael 1773-1845 holdt oppbyggelse. Mikael reiste en del. Ole virket mest på sitt hjemsted. Brødrene Iver 1783-1820 og Torkel 1776-1847 Gabestad fra Trøgstad reiste vidt omkring som årets forkynnere. Litt senere enn disse ble John Sørbrøden 1175-1857. 1175, ja. Det må være noe annet enn 1175. Eller han var 800 år gammel. Jeg tror han ikke er 700 år gammel. Med i vekkelsen. Han skildres som en flittig Guds ord for synder. En ridderlig personlighet. Tro mot Gud og tro mot sitt land. Han var medlem av Riksforsamlingen på Eidsvoll og senere stortingsmann. Så det var Jon Sørbrøden. Oppe i Numedal og Hallingdal fikk vekkelsen tidlig inngang. Tre meget fremtredende hagianere er født her. Brødrene Tole 1770-1848 og Ole 1775-1840. Bakke fra Numedal var av Hauges betydeligste og virksomste tilhengere. De reiste adskillig som lepredikanter. Torleif Bakke nedsatte seg senere som kjøpmann i Drammen. Han var en mann med skarp forstand og en selvstendig karakter, men noe stridbar og herskelisten. Han skilte seg 1824 fra sin kone og inngikk nytt ekteskap. Denne skilsmissesak og den strid den drog etter seg førte til fullstendig brudd mellom Bakke og den haugianske vennekrets. Ole Svanøye 1781-1816 var fra Hallingdal. Også han virket som leipredikant. På oppfordring av Hauge kjøpte han den gamle herregård Svanøen i Skinn. Han ble en meget aktet, avholdt og innflyttet rik mann. I en lang årrekke var han medlem av Stortinget. Også oppe på Hedmark fikk vekkelsen tidlig inngang. Særlig i Stangesong. De betydelige leipredikanter Lars Hemstad 1765-1847 og Ole Simonsen Verb 1769-1851 var herfra. Også Ole Røsveien 1779-1849 var hedmarking av fødsel. Han var Hauges trofaste ledsager på mange av hans reiser og pleide å bære hans bøker, fortelles det. Røsveien bosatte seg siden på Ringsaker. Han skildres som en stille og ydmyk mann, en grunnfestet kristen. Og det var det, del 2.
يا اخوان لمدرة يا اتفو يا اخوف درة افل سنة مدرة